Deilig. Revansj, Gullholmen. Da ble det en padletur over hit igjen. Elsker den plassen her. Jeg må liksom komme meg mest mulig ut på disse øyene her før fredningstida 15. april. I dag har jeg med meg radioen som alltid. Og så har jeg med meg et nytt våpen. Dobbel stangholder. Veldig praktisk. Det jeg har med meg i dag, det den stangen her. Harvest Traveler BB. 9,6 fot, klasse 8. Stangen veier 135 gram. Jeg husker når jeg var forholdsvis fersk med fluefiske, så hadde jeg en 9 fot klasse 4 Harvest Traveler. Det var jo litt sånn som Yellow Line, elsk og hatstang på grunn av fargen. Utseendet på denne her er jo simulert bambus. Ser ut som en split cane, eller det ser ikke ut som det, men det skal se ut som det. Jeg syns den var kul da den gangen. Og den hadde en veldig ålreit aksjon også, husker jeg. Så den her kjøpte jeg uprøvd, 9,5 fot klasse 8. Hadde med meg til sjøen for halvannet år siden. Men jeg var en tur ute på Malmøykalven igjen i går. Og da måtte jeg prøve BTRX-en som ligger på hylla. Og med den Synk4-lina mi så ble BTRX-en litt veik, synes jeg. Det er en nydelig stang til sitt bruk. Med Stillwater Camo-lina så er den super. Men med denne Synke-lina, da, sånn tungsten-line, så blir det litt i overkant. Så jeg tenkte, hvorfor ikke ta med seg denne her i dag og prøve? På den siden her av Gullholmen så er det jo marebakke og brådypt hele veien rundt hele. Så nå skal jeg prøve en eller annen lur flue og få den litt ned i dypet. Bare for moro. Dra på seg litt mer erfaring i forhold til stang og line og sånne ting. Før vi durer over på rullesteinstranda med radian og intermediateline. Riggetid. Sånn. Se på den aksjonen her, da. Kan kalle det en midflexer, eller? Også så lett som han er. Ja, det blir moro å prøve. Kan fort være en sånn skjult skatt. Da er de ferdig rigget begge to. På radian kjører jeg to fluer. To baitfish-fluer. En kraftfør kaninsunker. Og en grizzly og litt annen oppbygging. På synken kjører jeg også det samme. Baitfish der også. Siste turen jeg hadde til Oslofjorden, så jeg noen sånne små brune fisker. Byttedyr. Så det er dem jeg prøver å imitere nå. Hvis ikke det funker, så blir det vel over på loppe som opphenger etter hvert. Funker ikke det, bytte ut naturfarget loppe med kontrastfargeloppe. Funker ikke det, bytte ut grå endeflue med pattegris, et eller annet. Endre taktikk underveis. Blanksen på denne harvesten er en ørliten. De mindre enn radian, faktisk. Og den flekser også mykere i toppen. Nei, det blir spennende å prøve. Her er det lett å se hvor marbakken går. Den strømkanten. Der ute er det djupt. Dit blir det å hive synk4 nå.
Yes. Det ble kaldt. Måtte dra lua under kapsen. Og på med disse her håndvarmere. Det kaldere I dag altså, enn forrige tur jeg var ute. Sånn. Utrolig hvor mye det gjør seg altså, med noe som reflekterer varmen rundt håndledda og over håndplata. Det natt og dag når man står sånn som det her. Nå savner jeg linekurven min. Bølgene pusher inn, og den intermediate-pina, den jobber litt I the current. Det går helt greit, men det fortsatt en sånn unødvendig, ikke frustrasjon, men ting man må forholde seg til, som egentlig ikke hadde vært nødvendig. Så neste gang tar jeg med meg den igjen. Den bare rullet den I sekken, jeg hadde ikke merket den var der en gang, så det var bare dumt. Der forsvant lyden litt. Ja, ja. Varme på hendene. Lue på hodet. Kapsen utenpå der igjen. Et hakk større. Lua dekker ikke øra ordentlig når jeg har den over kapsen. Jeg får en bytte plass. Yeah. Jeg vil ha for noen kast til. Sånn, herlig. Rusle litt videre da, og denge litt til. Jeg litt skeptisk. Nå har vinden dratt seg opp. Nå det sånn at jeg begynner å se disse hvite skumtoppene I brytninga på bølgene, enkelte plasser. Jeg vet at bristepunktet til kajaken ligger ikke veldig langt unna her. Altså. Noen få sekundmeter til så det utrivelig. Så det litt kjipt. Jeg har bare vært her et par timer. Nordreden så det forholdsvis rolig, men det sønnavind, og det banker inn fra andre siden, så der bildet helt annet. Og det sundet jeg skal over veldig dypt. Her går det seilbåter med sånne dype kjøler, det heter, gjennom. Så bølgene der blir mye større enn hva det rundt her akkurat nå. Så safety first. Jeg pakker ned og padler over igjen, så kan jeg heller fiske av stranda bortover radioen I stedet for. Det like bra der borte som om det her, og det ikke folk ute heller I dag. Nei, jeg gjør det også, I stedet for å bli kallet værfast her. Det ikke verdt det. Man kan ikke leke med sikkerheten. Vi pakker kajak. I en fei.
kom meg over i passe tid. Der. Rundt øya på den siden her, så det ikke så mye vind og bølger. Men når man kommer midt ut på, da det ordentlig utrivelig. Og det ser ikke sånn ut når man står her på land og ser utover. Men når du sitter der ute i kajakken på havnivå, så blir virkeligheten en helt annen. Altså. Når jeg står her og ser utover her også, det begynner å bli bra bølger. Nei, det var riktig avgjørelse å padle over og heller fiske av på radiosiden. Det sikkert det blåser i mikken. Nei, vet du hva? Nå skal jeg ta og spise litt, og så fisker vi litt til. Og så drar vi med kanon, kajaken i hvert fall, opp til bilen igjen og regroup. Dra en annen plass på øya. Nå kajakværet ferdig for i dag. Kajakkralle, kjøpt på hjula. Den kjekk, vet du. Slipp å bære kajakken rundt. Parkerer oppe på radioen og bare rusler ned med denne her. Stropper den bare fast på tralla. Veldig enkelt. Hadde ikke jeg tenkt på det før. Eller tenkt på det. Det har vært utsolgt på Biltema nesten hele fjor. Og på hjula. Men nå hadde de fått dem inn igjen, så da kjøpte jeg en. Det gjør at jeg kan parkere og gå enda lengre med kajaken på tur, da. At ikke den avstanden skal bli et problem. Etter hvert så tenker jeg å hekte det bak på en sykkel, parkere på grusevei og kunne sykle kilometervis med kajaken som en tilhenger bak på sykkelen. Det en sånn stor drøm jeg har å gjøre. Når tørrfluesesongen begynner, så blir det inn i Østmarka og ha med seg kajaken på slep innover. Inn til Vangen og disse store vannene. Det gleder jeg meg til. Svære vulgatavann. Bare padle rundt og finne lokale klekkinger og sånne ting. Det blir helt konge. Nei. Da det bare å rigge og dra seg oppover. Drar bare dette båndet. Innom ryggstøtta. Perfekt.
er en kodelås. Kan jeg låse den her julegreia fast I et tre eller hva som helst. Mens jeg ute og padler, slipper jeg ha med meg den I kajakken. Sånn. Derfor gidder jeg å ha med meg opp på fjellet. Derfor gidder jeg å dra på alle øynene og slå på den. Derfor gidder jeg å planlegge helt annerledes enn hva jeg gjorde før. For den kajaken gir meg så mange muligheter. Nei, det er en investering jeg glad jeg gjorde. Ut og kjør.